Hei og velkommen til Wisdom from North, plattformen for personlig utvikling og spirituell vekst. Jeg heter Jannicke, og hvis du ny til YouTube-kanalen min, velkommen skal du være. Jeg vil gjerne at du abonnerer, det gjør du under, det helt gratis. Klikker du på bjellen, så får du varsler om nye videoer. I dag skal du få møte Sigrid Alice Jacobsen. Sigrid Alice coach, veileder og forfatter. Hun jobbet i mange år som lærer, inntil kroppen sa stopp, og hun fikk ME. I 2022 kom hun ut med boken Ut i det fri, som nettopp handler om hennes reise med og før ME, og hva som måtte til, hva hun måtte gå igjennom for å finne balanse igjen og for å bli fri. Dette skal vi høre om i dag. La oss møte Sigrid Alice og høre hennes perspektiver. Hei Sigrid, velkommen skal du være. Tusen takk. Jeg har hatt gleden av å lese boken din. Jeg må si jeg ble også veldig rørt innimellom. Det en veldig sterk bok, en personlig beretning om hva du har gått igjennom, og det gir også masse håp, og du deler jo egentlig en del av de metodene og verktøyene som har gjort at du veldig mye friskere i dag, og har en egen bedrift, og hjelper andre mennesker. Og jeg har lyst til å høre litt om hva var intensjonen med å skrive denne boken? Intensjonen min, egentlig, så kom det opp i en dyp meditasjon, og det var egentlig litt uventet. Jeg hadde jo tenkt lenge etter at jeg ble veldig mye bedre at det her burde det være mer informasjon om. Det alt for lite informasjon og forståelse av den sykdommen og tilstanden da. Så var det sånn, i en dyp meditasjon på slutten av en sånn coachingutdannelse jeg tok, så var det sånn, hva vil du skape fremover? Og jeg var jo sikker på at svaret skulle bli at jeg skulle ha coaching inn i bedriften min, i tillegg til sånn massasje og lymfedrenasje, og det var det. Og så bare spurte jeg inn i hjertet, hva skal jeg skape fremover? Så da kom det rett inn, jeg skal skrive bok om ME. Så det var da det første frøet ble sådd i 2017. Så tok det flere år etter det før den boka faktisk kom ut da. Og jeg har lyst til å høre litt mer om din reise, fordi du har jo jobbet som lærer i mange år. Du har også vært i en menighet. Jeg opplever deg, og det beskriver du selv som en veldig flink pike, som gjorde alle til lags, hadde store forventninger til deg selv, og dette mulig at det henger egentlig sammen med ME. Men ta oss litt tilbake til at du jobbet som lærer, og når ting begynte å skurre litt med kroppen din. Ja, jo, jeg har alltid vært full av pågangsmot og veldig optimistisk og fått til det meste av det jeg ville. Så veldig sånn stå på. Så når jeg begynte å jobbe som lærer, så brukte jeg jo de egenskapene og gjorde absolutt alt for at det skulle bli bra da. Og jeg var veldig sensitiv, som jeg egentlig ikke var så veldig klar over, men jeg har alltid vært det, veldig høysensitiv. Så jeg tok jo inn veldig mye av disse barna, og ønsket egentlig å hjelpe dem med hele livet deres, og ikke bare faget. Så jeg liksom prøvde å gi så mye omsorg jeg kunne, og i tillegg lære de fag så godt jeg kunne, og følge opp absolutt alle så godt jeg kunne. Så det ble, jeg brukte ekstremt mye energi på det, rett og slett. Og inni meg hadde jeg nok en sånn usikkerhet om jeg gjorde det bra nok. Og det tenkte ikke jeg så veldig mye på. De indre, dypeste følelsene mine på den tiden, så liksom var jeg så i alt som skulle gjøres, og alt jeg fikk til. Og hadde ekstra jobber, og det vet ikke hva. Etter første året som lærer, så begynte jeg å bli veldig sliten på slutten av det året, og tenkte kanskje jeg burde ta meg en pause, liksom, at ble veldig sliten etter bare ett år. Så var jeg 3 måneder i Amerika, og så kom jeg tilbake og begynte å jobbe videre, og da begynte kroppen å komme sånne rare symptomer, om at noe liksom ikke var som det skulle. Men jeg brukte jo krefter og bare overkjørte de signalene, og tenkte at hallo, alt jo normalt her. Og så litt etter hvert så ja, ble jeg faktisk forlovet med en, og så var det sånn at da klarte jeg å gi mer blaffen, for det var liksom ikke så viktig for meg, det som var rett foran meg. Og da hadde jeg i tillegg en førsteklasse jeg var kontaktlærer for, så da gikk det året egentlig ganske bra. Kan du dele litt hva slags symptomer du oppdaget? Det var egentlig
For det første så jeg veldig sliten, måtte hvile veldig mye etter jobben, og kunne ikke gjøre så mye på fritida og sånn. Og så var det også at jeg merket at jeg gikk med konstant sår hals. Jeg hadde sår hals hele tida, enda jeg ikke var forkjøla. Og jeg begynte å ta vitaminer og lalala, prøve å finne ut av bygge opp kroppen da. Og så etter hvert igjen så ble signalene sterkere. Det var faktisk sånn at jeg begynte å kjenne at jeg mistet krefter i beina liksom, i låra. Og at jeg på en måte ble veldig sånn shaky og veldig sånn rar inni hodet, som jeg ikke skjønte hva var. Så kunne jeg kanskje gå på do og liksom prøve å roe meg ned litt før neste time. For det var noe, et eller annet som ikke var som det skulle. Det glei liksom ikke klart opp i hodet. Det var sånne signaler som kroppen begynte å si fra mer og mer om, da. Ettersom året gikk. Så jeg gikk vel egentlig i hvert fall 1 til 2 år med litt forskjellige sånne symptomer. Uten at jeg... Det gjorde ikke at jeg fikk dårlig igjen. Altså, jeg klarte å gjennomføre jobben og sånn, men så kom det noen sykemeldinger etter hvert, altså. Sånn litt fram og tilbake. Og så ble det jo etter hvert bare verre og verre, og frem og tilbake med sykemeldinger på skolen, og du forsøkte å komme tilbake, kanskje hoppet litt for raskt inn i jobben igjen. Ja. Og så ble det så ille at til og med det å være hjemme hos moren og faren din, og skulle vaske over bordet, tørke over bordet etter en middag, det var nesten umulig. Ja, det er helt sant. Det var egentlig etter den siste kollapsen, og da ME virkelig hadde brytet ut. Altså. Da var jeg så kraftesløs og så utmattet at jeg klarte rett og slett ingenting. Jeg måtte flytte hjem til foreldrene mine. Og da jeg ville så gjerne, husker jeg en gang, vaske over bordet for å bidra litt. Følte meg som den belastningen og uverdifulle, holdt jeg på å si. Lite verdifulle menneske som ikke kunne bidra med noen ting. Så jeg skulle vaske det bordet, men jeg klarte det ikke. Jeg klarte halve bordet. Hadde ikke mer krefter, bare falt sammen som en klut, liksom. Så, nei, det var kontrast, altså. Til å alltid før ha energi, kunne være skikkelig sliten på kvelden, men det som var forskjellen var at når jeg våkna om morgenen, så var jeg full av energi igjen. Og det privilegiet, det visste ikke jeg at jeg kom til å miste, og at jeg kom til å bli borte i så mange år etterpå. Og da blir jeg nysgjerrig på, fordi at i en sånn situasjon, hva tenkte du da? Når du ikke ser egentlig, ok, noe håp, du forstår kanskje ikke hvorfor det har skjedd. Du beskriver jo i boken at du føler deg helt utenfor samfunnet, at du skulle ønske du bare kunne gå på butikken og være normal, at du så utenfor vinduet, og der er livet der ute, og jeg får ikke være en del av deg. Og det er jo lett å egentlig falle ned i en depresjon og få veldig mørke tanker. Altså, hva var tankene dine, og hva holdt deg oppe? Ja, det er interessant. Nei, det er en veldig rar følelse å miste alt i livet ditt. For det er egentlig sånn det føltes, selv om ikke noen mennesker døde, men så føltes det som å miste alt som var mitt liv, da. Kunne ikke gjøre noen ting utenfor, og som sagt, gå på butikken og sånn, det var ikke innenfor i det hele tatt. Det første året, særlig som jeg var på det sykeste, eller det var liksom, det var helt fjernt, og jeg følte bare alle andre fortsatte å leve, mens jeg bare lå der og var mist. Alt og aner ikke når jeg skal bli frisk, og finnes ingen kur for dette. Og hva som holdt meg oppe, vet du hva, jeg hadde en indre, jeg må ha hatt en eller annen indre gnist som sa til meg at dette kan ikke være sånn for alltid, det her må kunne gå over en eller annen gang. Og jeg hadde også veldig sånn personlig tro til Gud, det har jeg hatt hele tiden. Så jeg prøvde å liksom klinke meg til det håpet at det må da være en mening med noe her likevel, selv om det er så vanvittig håpløst. Men jeg holdt på å falle ned i det mørket, altså, for det at når jeg begynte å lese mer om ME og se på sånne programmer om folk som var skikkelig syke og lå på de mørke rommene, og jeg bare begynte å kjenne at å gud, jeg kommer til å bli så dårlig, jeg, og det her er helt krise. Og bare nervesystemet ble enda mer stresset, og jeg bare tenkte, det her går jo ikke, alt i kroppen bare surrer rundt på en sånn helt forferdelig måte, som du nesten ikke kan tro at går an, altså. Men det føltes skikkelig skremmende til tider, altså.
Jeg ante ikke hva som hadde tatt over kroppen min. Det var helt ille. Men da kom jeg til et punkt hvor jeg måtte slutte faktisk og så se og lese om sånne ting, fordi det gjorde meg bare så redd, og det ble alt verre inni kroppen. Så jeg bestemte meg for å klinge meg fast til det håpet om at det er noen som ser meg der oppe, og jeg ikke alene. Det her kan, det må gå fremover på en eller annen måte, en eller annen gang da. Og du har jo vært i en menighet og har hatt en sterk tro, eller i hvert fall en tro da, på en kristen Gud. Men dette har utviklet seg og gått litt videre mer til en åndelig tenkning ettersom jeg har forstått det. Var dette en del av den reisen med å bli frisk? Kan du dele litt om det? Hva du fant av nye oppdagelser i forhold til det du tror på i dag da? Ja, det har vært en lang reise også. Men først, ja, det kan vi komme inn på senere også, hva som, liksom de skrittene mot å bli friskere, hva som egentlig skulle til. Men i forhold til det åndelige aspektet da, så var det jo sånn, det jo ikke så veldig mange år siden, at jeg kom egentlig til et skille, hvor jeg måtte ta noen valg som var veldig sånn livsendrende. Fordi at da hadde jeg nok, eller jeg hadde bygd opp kontakten med meg selv, og vært egentlig mye alene også, men jeg hadde kjente mer og mer at jeg ikke følte meg hjemme der jeg var, og heller ikke den menigheten jeg var. Men jeg trodde heller ikke at det gikk an å gå ut, fordi da kunne man rett og slett fare, altså, ja, komme til helvete i verste fall da, hvis man svikta Gud. Så, men jeg hadde gått på noen alternativ, behandlinger og kurs som gjorde at jeg hadde hatt noen sånn vanvittig sterke spirituelle opplevelser hvor jeg kjente at jeg kom skikkelig i enhet med den der store kjærlighetskraften, og det var så sterkt og så ekte, og det var så nært, jeg bare visste at dette er Gud liksom. Før så har jeg hørt om Gud, og ja, jeg har bedt at han har hatt noe kontakt, men det har likevel vært litt fjernt på en måte. Det har alltid mellom meg og Gud på en måte vært alle disse reglene og bibelversa og måtene man må skulle tenke på og jobbe med seg selv og få ting på korset og så videre, som liksom har gjort, skapt en slags avstand mellom meg og Gud til en viss grad. Fordi jeg kunne jo aldri føle meg 100% trygg med han, fordi det var jo også sånn stor fare for at jeg ikke var bra nok og ikke følte alle de høyeste budene, holdt jeg på å si, selv om jeg prøvde og ikke gjorde det, i hvert fall ikke bra nok. Så jeg hadde liksom alltid frykt knyttet til Gud da. Ja, det hadde jeg. Men etter disse opplevelsene hvor jeg kjente bare den enorme enheten og sånn skikkelig, skikkelig sterk kjærlighet, snakket med noen andre som hadde kjent det, en som hadde vært du og som lever igjen, altså sånn bekreftet liksom at ja, det er faktisk ren ubetinget kjærlighet på andre siden. Da begynte jeg liksom gradvis å endre det synet som jeg hadde på Gud, og egentlig den store kraften. Og alt dette her førte til at jeg da tok valget om å, ja, jeg både forlot menigheten da, og så, samtidig så skilte jeg meg også akkurat på samme tid. Selv om det var uavhengig av hverandre på en måte, men det var det som gjorde at jeg fikk troen på at dette er lov, faktisk. Wow, det er sterkt at du deler, fordi jeg tror mange av oss kan relatere til at vi har en barndom hvor vi har en kristen barndom, enten det er i en menighet som er mer lukket, eller bare en vanlig tradisjonell kristen oppdragelse. Og at jeg kjenner også meg igjen i den separasjonen fra Gud, og at vi snakker om Gud som han, som en mann som du føler at du må prestere overfor og be til, kan jeg få det, er jeg verdig av det, er jeg verdig av det? Og i motsetning til den altoppslukende kjærligheten som jeg føler jeg har opplevd også i mine opplevelser da, hvor det er ingenting jeg trenger å prestere, og ubetinget kjærlighet, også for mine mørke sider, og det har jeg jo lært masse gjennom intervjuene med lærere jeg har jobbet med også, og så tror jeg det er noe med å ha sin egen erfaring, for ellers så blir det bare hva alle andre sier. Sånn er det jo litt med kristendommen, at vi, det er masse visdom, føler jeg, i Bibelen, men så er det ofte da på en måte formidlet gjennom en prest eller
en som skal da tolke det, og så blir det ikke vår opplevelse. Så jeg tror det er så viktig å ha nettopp den egne opplevelsen, fordi den kan du ikke ta bort. Har du først hatt en opplevelse, så har du det. Og jeg har lyst til å spørre deg om du har lyst til å dele en av de opplevelsene du hadde, for det kan jo være inspirerende for andre å høre. Det var egentlig den som jeg tenkte på når jeg sa i stad. Jeg var inne i en sånn, egentlig, ja, ikke meditasjon da, men en slags behandling hvor jeg på en måte ble løftet opp til et høyere og høyere nivå og kom inn i den enorme enhetsfølelsen. Det var en sånn altoppomfattende opplevelse for meg. Men det som også skjedde, som er kjempeinteressant her, det er at jeg har alltid trodd på det usynlige og Gud og sånn. Og så er det sånn at mellom meg og Gud så har det vært alle de som forteller også sannheten og bibelvers og liksom sånn skal det være. Så jeg har aldri følt at jeg har hatt en 100% fri forbindelse med Gud, og det skjønte ikke jeg så lenge jeg var i menigheten egentlig. Men det som jeg skjønte når jeg begynte å tørre å stole på hva jeg kjente mer enn hva de andre sa at sånn var det, når jeg torde å begynne å åpne hjertet og virkelig kjenne inn mitt eget hjerte, det er det beste jeg har gjort. Det er virkelig så veldig, det er liksom så stort, og så er det så enkelt og så nært. Fordi der har du faktisk helt direkte kontakt med kilden, og der er det ikke noe frykt. Det er helt trygt. Det er ingen som skal komme og ta deg i passet. Nå har du gjort alt perfekt her nå. Det er liksom så trygt, og det som er den største forandringen min etter at jeg gikk ut av menigheten, det er at når jeg kjenner på Gud, så har jeg ingen frykt lenger. Det er bare fred, og det er bare en følelse av noen som vil støtte meg helt, og det er ikke farlig om jeg gjør feil. Jeg skal gå mine skritt, ett og ett. Han er med meg, eller det er ikke han engang, men det er en kraft, en kjempestor, kjærlig bevissthet. Og det som er så interessant er at det er greit at det er en kraft, men det er også en som jeg kjenner av personlig omsorg for meg. Skikkelig altså, i detaljer. Og det er virkelig så, ja, det er veldig fantastisk egentlig da. Selv om man ikke føler det hele tiden, jeg skal ikke si sånn at jeg går ut og føler meg sånn superkontakt hele tiden, men fordi jeg har hatt så mange opplevelser med det. Det kan ha vært hendelser, for eksempel i de verste krisene i livet mitt, så har det kommet inn sånn enormt med støtte. Altså det har kommet kanskje mennesker som plutselig har oppsøkt meg eller sagt noe, tegn, symboler, sånn kjempetydelige ting liksom. En sommerfugl som har stått og stanget mot et vindu og ikke kommet ut, akkurat når jeg følte meg som det, og jeg visste at jeg skal komme meg fri her. Liksom, det er så mange tegn som har vært sånn, jeg vet at det er der. Så selv om himmelen er kjempegrå og mørk, og det pøsregner noen ganger, og det blir natt, så vet jeg at bak de skyene så er himmelen blå, og sola finnes, liksom. Det, jeg grøser når jeg sier det, det er sannheten. Veldig sterkt å høre deg fortelle og dele om det. Kan du dele litt også om din reise til mer helbredelse, hvordan du ble mer frisk? Fordi det er mange grep du tok etter hvert. Hva var oppdagelsene? Du snakker jo litt om at du oppdaget at du måtte ta hensyn til kroppen, at kroppen faktisk sitter på enormt mye kunnskap, og det var en stor aha-opplevelse for deg. Du nevner også noe om nervesystemet, at du oppdaget mye om det. Så ta oss litt gjennom disse innsiktene du fikk, og hva slags grep du begynte å ta. Ja, det er enormt interessant. Det jeg begynte, jeg tror jeg aller først etter hvert begynte å skjønne, når jeg hadde ligget, så begynte jeg å kjenne at dypt inni meg, så hadde ikke jeg egentlig vært helt rettferdig med meg selv, eller jeg hadde på en måte sviktet meg selv litt. For jeg følte at kroppen har sviktet meg. Kroppen har sviktet meg, den blir ikke med på noe jeg vil, noe så dumt liksom. Og så begynte jeg da å innse sånn sakte, ja men kanskje jeg har sviktet kroppen også. Kanskje jeg ikke har tatt noe hensyn til mine innerste behov eller sårbarheter. Kanskje jeg bare skulle vise meg sterk for andre og gjøre de rette tingene hele tiden. Uten at Sigrid som er inne her og lille Sigrid som har vært inne her hele livet mitt, uten at hun egentlig fikk det hun trengte i det hele tatt. Så det var en av de første erkjennelsene jeg begynte å skjønne, at jeg ikke hadde levd i pakt med meg selv og tatt skikkelig hensyn til hvem jeg er.
Og etter det så begynte jeg å skjønne at jeg skulle samarbeide med kroppen, den fysiske kroppen. Den akkurat som en sånn intelligent enhet. Det ikke bare en sånn død greie som bare kommer en sånn tilfeldig sykdom inn i, og da må jeg dessverre leve med den sykdommen, fordi at det var uflaks, liksom. Nei, jeg begynte å skjønne at kroppen min superintelligent, og nå kan vi begynne å snakke sammen, og vi kan samarbeide, og jeg kan lytte til dem på en helt annen måte enn jeg har gjort før. Og det å lære å lytte og kjenne inn og faktisk følge kroppen med en gang den sier fra, det var en kjempefin greie for meg, som var liksom et av mine første virkelig skritt mot at kanskje begynne å nærme meg balanse litt grann, da. Og liksom lytte til den, og den trengte ikke å rope for at jeg skulle høre på den, at jeg begynte å lytte med en gang den sa fra. Og ja, nå skal du faktisk gå fra den samtalen, eller nå skal vi snu den lille turen, akkurat nå skal jeg snu, for nå vil kroppen snu, og da skal ikke jeg presse den noe mer. Så jeg sluttet å presse den så fælt, for jeg alltid presset meg, alltid. Så kroppen akkurat sånn, den begynte å skjønne at, åja, Sigrid, ja, hun er på lag med meg, ja. Åja, ja, oi, da har jeg lyst til å samme, da tør jeg kanskje å stole på hun etter hvert igjen, da. Så det var akkurat sånn, den og meg begynte å komme mye nærmere i samarbeidet. Og det har vært viktig, og det er viktig til dags dato. Det er viktig for alltid i livet mitt fremover også. At vi har det tette samarbeidet og den tette kontakten. Det vil jeg si er hovedbasen i min tilfriskning, og liksom at jeg holder meg frisk. At jeg i hvert fall har med den biten. Og så er det i tillegg det her som er kjempeinteressant med stress og nervesystemet. For det som jeg har lært er at jeg har lært etterpå, flere år etterpå, jeg var syk selvfølgelig, at alt vi har opplevd i livet egentlig, av stress, det som ikke har fått forløst seg, det sitter støkk i kroppen faktisk. Det er rett og slett uprosesserte reaksjoner som kan lagre seg i nervesystemet. Fordi man klarer ikke å ta og få det ut der og da, man vet ikke hvordan man skal gjøre det, og så fryser det til. For eksempel sitter i muskler, stivhet, lev, altså det setter seg rett og slett i kroppen, og der sitter det alt som vi har opplevd, og egentlig også masse arvet ting. Så egentlig det er en egen verden, og så da er vi også inne på det med underbevissthet da, som styrer en kjempestor prosent av oss egentlig, mens bevisstheten kanskje bare er sånn 5-10% liksom. Så det er derfor det å begynne å skjønne det store havet av ting som egentlig var lagret i min kropp, og som egentlig gjorde at kroppen min hele tiden var på alert, altså. Den var i beredskap, og det var så lite som skulle til for å trykke på denne alarmknappen igjen. Det minste lille trigger, eller liksom bare ha litt grann, så var alt i gang igjen. Det var liksom etter jeg fått med det. Så når jeg begynte å lære å forstå det her, det tok mange år å virkelig forstå det her, liksom. For det er faktisk kjempedyp lærdom å forstå skikkelig det nervesystemet, og hva cellene egentlig går og bærer på, for alle celler har et minne. Men jeg begynte også å ta en metode, det var en ting som harmoniserte det autonome nervesystemet. Det hjelper til en viss grad, og så begynte jeg å forstå at disse vonde opplevelsene som egentlig er lagret i kroppen min, de må faktisk forløses, og følelsene mine må få komme opp og få lov til å kjennes fullt ut. Det har vært en veldig lang prosess, og det har vært det aller viktigste som har gjort at jeg har blitt så bra som jeg er i dag. Det er ikke ved at jeg skjønner alt opp i hodet, og liksom sånn er det. Det er faktisk ved å tørre å gå ned i kroppen, dykke ned der, og ta den ene tingen som kommer opp, og ta den andre følelsen, og ta den sorgen, og ta den frykten som er knyttet til det, som blir trigget av det, som er helt ulogisk, for selvfølgelig er jeg ikke redd for det, liksom. Men kroppen bærer på stresset. Så jeg ble veldig engasjert, hører jeg. Det er vanvittig viktig lærdom, og det er ikke bare på ME som liksom har påvirket alt man har opplevd i livet. Det skal jeg si, det gjelder mye mer enn man tror av sykdommer og diverse plager. Så det er interessant, og i den prosessen med å møte alle disse undergravde tingene, da, så det som er så bra er at da får man også mye mer kontakt med sitt eget virkelige jeg, og det potensialet man egentlig har i sjelen sin, det kommer mye mer fram
når man får liksom løsnet på og sleppt vekk de her fortrengte tingene og alt som har gjort at man har liksom holdt seg sammen, vi skal holde det inni her. Og da blir kroppen mye mer sånn fri og får lov til gradvis å bygge opp en slags kapasitet til å tåle stress også framover, uten at det skal gå i full alarm. I stedet for at det skal gå i full alarm, og man blir sånn kronisk kjøre på, og kroppen blir utmattet for ikke hente seg inn igjen, så er det sånn at når du har begynt også å få løsnet på alt som har sittet i nervesystemet, så får du større kapasitet, så du får mer sånn plass inn i kroppen til stress også, så du tåler gradvis mer. Så det er noe, i tillegg som jeg sier dette elementet her, som superviktig, og det er at det indre, den indre deg da, den du var fra du ble født, den personen du er, altså den, og få virkelig helbrede den med kjærlighet fra deg selv og andre som du møter, som er skikkelig trygge, som er med på å bygge opp den kjærligheten, men aller viktigst at man gjør det selv, men man trenger også virkelig kjærlighet og trygghet rundt seg også. Men å bygge opp den liksom, igjen, etter å ha på en måte sett på meg selv som litt sånn lite verdifull, i hvert fall mindre verdifull enn andre, og liksom bygge opp den tryggheten på, virkelig på meg selv da. Det har vært en kjempelang stor prosess, og det føler jeg alfa og omega, for at jeg kan si at jeg er så frisk som jeg er nå også. For meg hadde det ikke vært nok med sånn kognitive teknikker å bare tenke meg inn i noen bra situasjoner, eller tenke meg inn i gode følelser, og så slutta stresset, og så var jeg frisk, liksom. For meg så har det vært liksom hele meg som har trengt å bygge meg opp igjen, på alle måter, liksom. Jeg vet ikke om det er forståelig. Det gir veldig mening, og det er jo ting jeg har hørt før, som jeg har veldig tro på. Alt det her du sier om at traume sitter i kroppen, og vårt indre barn som trenger å bli sett, og følelser som trenger å bli følt. Kan du dele litt om hvordan du faktisk gjorde det? For du sa at, ok, jeg ble trigget, en følelse kommer opp. Var det sånn at du da møtte den følelsen med en gang? Altså, hvordan var det du faktisk fikk forløst mye av dette her? Var det alene, eller var det med en behandler? Eller var det mer sånn, bare så folk kan kanskje bli inspirert til å gjøre det selv, da, om vi kan gjøre det selv, er det sånn at når du da kommer opp noe i kroppen din, at du legger merke til det, og så utforsker du hva det handler om, og møter den følelsen? Ja, du er jo veldig inne på det her. Men det som er viktig for meg å få sagt, er at jeg har fått veldig mye hjelp. Jeg har gått forskjellige terapeuter og behandlinger, som har hjulpet meg med det, for jeg hadde ikke klart å gjøre alt det der selv fra starten av. Så det er liksom sånn jeg har lært. Jeg har tatt kurs, men jeg har også lært via å være mottaker av behandlinger. Men den første behandlingen jeg egentlig fikk hjelp av var egentlig sånn EFT-behandling, som er å banke på akupunkturpunkter samtidig som man er i kontakt eller møter smerten i kroppen og sånn. Det var veldig bra for meg. Og så TFT, som er veldig likt, tankefeltterapi, de neste årene. Men etter hvert, det som er interessant er at man kan godt begynne med teknikker og metoder. Jeg har også en annen veldig bra metode som heter DPT-4, som er sånn å nøytralisere spenninger i kroppen, knyttet til for eksempel følelse av verdifull, følelse av ikke verdifull. Så nøytraliseres det sammen. Så det er veldig mange ting som har vært til hjelp av teknikker og sånn. Samtidig, det jeg liksom lærte ettersom året gikk, var at det, egentlig så handler det her om å møte seg selv med kjærlighet. Og kunne kjenne disse følelsene fullt ut. Men det er jo ikke sånn, nå skal jeg si et eksempel. Hvis jeg for eksempel blir redd for noe, eller kjenner frykt, liksom, så kjenner jeg at det strammer seg her. Ikke sant? Før så ville jeg bare vært fra herfra opp i huet, og nei, det strammer seg der, eller... Og jeg var redd for det, men det er jo ikke noe farlig, så du kan jo bare gjøre det for det, eller noe sånt, ikke sant? Men det som er sannheten, er at man skal ned med oppmerksomheten ned i kroppen, og kjenne på den smerten og få lov til, og la den være helt sånn utfolde seg inni her, og den, nå har du lov å være her, akkurat som jeg møter et barn som har det vondt, da. Du får lov å være her. Og så kjenner jeg sånn, oi, hva handler dette om? Og så begynner man å erkjenne, for at hvis man er redd for smerte, og redd for frykt eller følelser, så løper man jo vekk da, så kanskje man gjør noe annet, kanskje man skrur på Netflix, eller gjør noe helt annet, så man slipper å kjenne på de følelsene. Neida,
her er det snakk om å tørre å kjenne. Og da, ved å gå inn i de følelsene, og så spør jeg ofte meg selv, hvor kommer dette opprinnelig fra? Når startet denne følelsen? Når har jeg hatt den før? Og da får jeg veldig ofte opp ting det, som handler om noe helt annet enn den situasjonen her og nå. Det kan være frykt for noe som startet når jeg var barn. Kanskje ikke jeg torte å si alt rett ut, eller kanskje jeg fikk på en måte høre at det ikke er greit på en måte, eller noe sånt. Så lokker man det inn, ikke sant? Så blir man redd for å gjøre noe feil, eller noe sånt. Men ved å liksom gå inn i de følelsene som helt sånn, på en måte nøytralt, ved å kjenne det fullt ut, akseptere det, og så kanskje jeg også må gi omsorg til det barnet som sto i den situasjonen. Kanskje jeg ser det for meg og holder den, og sier ting til barnet som egentlig var meg, da, som jeg egentlig hadde trengt å høre, og hatt en sånn trygg voksen som faktisk gjorde det mot meg som jeg trengte da. Så er det noe med at da, skjønner du, da kan disse følelsene forløses, for de kan helbredes på den måten. Det er faktisk veldig fint. Veldig inspirerende. Og du sier jo også, vi snakket litt før vi startet intervjuet, om at det er ikke sånn at du er 100% frisk og aldri kan falle tilbake igjen. Og den kjenner jeg meg litt igjennom, igjen i. Jeg var jo deprimert, og det er ikke sånn at jeg 100% sikkert vet at jeg aldri kan bli deprimert igjen. Samtidig så vet jeg at jeg har noen strategier, jeg har et helt annet tankesett. Det er så mye jeg har endret, så jeg tror det er liten sjanse for at jeg faller tilbake igjen. For deg er det viktig å snakke om det, at det ikke er 100% frisk syk, men at det er egentlig noe du er i prosess med hele veien for å holde balansen. Kan du dele litt om det? Ja, det synes jeg er interessant da. For det med frisk syk, det er sånn to kategorier, du er der eller du er der. Det jeg opplever er at jeg, når jeg lever i pakt med meg selv og i balanse med meg selv, og tar meg selv på alvor, kjenner på behovene mine, altså når jeg gjør alle de tingene, så er kroppen utrolig på lag med meg da. Så jeg kan føle meg helt frisk, og jeg er det egentlig også på en måte, men jeg kan ikke si at jeg aldri kunne falle tilbake, for det kunne jeg virkelig gjort, tror jeg, hvis jeg ikke tok noe hensyn til meg selv og begynte å leve sånn som jeg gjorde før, at jeg på en måte bare var til for den ytre verden, og når det kom stress i kroppen, så skjøv jeg det vekk ved å bare gjøre noe annet. Jeg tar tak i ting når det kommer opp, for jeg blir trigget, og det er klart at fra å ha vært utenfor samfunnet i sånn 10-12 år, til å komme tilbake, så skal du eksponere deg for det ene, og for det andre, og for det tredje. På 17. mai nå, da, så skulle vi ansvaret for skolearrangementet, skulle jeg stå i gymsalen og gjøre ting, og møte masse barn og det. Da hadde ikke jeg vært i en sånn situasjon før, etter jeg ble syk. Og da ble jeg trigget, og plutselig kom det veldig masse minner fra lærerjobben opp, som jeg liksom kjente at hele kroppen ble skikkelig påvirket. Men det betydde ikke at jeg var sånn, åh, nå får jeg ME tilbake. Nei, nei. Men jeg tok faktisk tak i det stresset da, dagen etter. Og jeg kjente at det her måtte jeg kjenne på, liksom la kroppen få komme frem med hva som satt der, og også få lande. Men fordi jeg har løst opp så mye i nervesystemet, så regulerer kroppen min seg veldig fort tilbake til vanlig igjen. Så jeg er ikke noe redd for tilbakefall sånn sett, så lenge jeg liksom lever i pakt med det jeg har lært. For kroppen min er kjempeflink til å regulere seg nå, og jeg kan legge meg om kveld dritsliten og fortsatt ha masse krefter på morgenen. Og det for meg er det så friskhetstegn da, i forhold til det der å ikke kjenne forskjellen nesten på om du har sovet eller ikke liksom. Så kroppen min klarer å lade masse. Jeg vet at jeg kommer til å bli enda bedre, det har jeg tro på, fordi at jeg vet at det er dette arbeidet her som helbreder nervesystemet faktisk. Så egentlig så kan jeg gjøre kjempemasse og være veldig funksjonell, og jeg kan bruke evner og den jeg er liksom, til nytt for andre, men jeg kan ikke presse meg uten grenser og bare kjøre på hele tiden og være sånn skikkelig teit program all the time liksom, og sånn som jeg hadde før jeg ble syk, for da hadde jeg veldig tight program hele tiden. Så jeg må legge noen småpauser også, men jeg har jo ikke det der greiene at jeg må ligge og hvile og være kjempedårlig etter noen aktiviteter. Jeg er ikke nærheten av det liksom, men jeg må ta vare på meg selv, jeg må spise riktig, jeg må ha sunne relasjoner. Hvis jeg hadde vært i en usunn relasjon med masse stress hele tiden,
så kan ikke jeg si at jeg ikke hadde blitt dårligere igjen, for det kan godt hende. Wow. Hva vil du si har vært gaven for deg i å få ME? Det skal jeg si da. Hvis jeg ikke hadde fått det, og ikke fått noen andre sykdommer, så hadde jeg nok fortsatt jobbe som lærer, være kjempeflink, stå på for andre på fritida, være all in, fikse ting for andre, Men det som sannheten, det at jeg tror jeg hadde forblitt, altså jeg hadde ikke fått kommet så nær meg selv, jeg hadde ikke fått kommet så nær min essens som jeg har kommet nå. Nå føler jeg at jeg kan være helt autentisk og tørre å stå i meg selv, uansett om andre ikke mener er i nærheten å være enige med meg. Det er helt greit det da. Men liksom, den autentiske tryggheten av å stå i seg selv og være annerledes enn andre, så godt liksom. Det hadde nok ikke jeg hatt hvis jeg ikke hadde fått en sånn kollaps og vært så nede i så mange år. For da hadde jeg ikke, jeg måtte på en måte, hele meg gikk i stykker. Jeg måtte bygge meg opp helt på nytt fra A til Å, føler jeg nesten altså. Og hvis ikke jeg hadde fått gjort det da, hvis jeg ikke hadde vært så heldig, heldig med store gåsetegn å få ME, for det var virkelig dritheftig og veldig fælt også. Jeg unner jo ingen å få det. Men hvis jeg ikke hadde fått det, så tror jeg ikke jeg hadde finnet veien hjem igjen i meg selv, altså, på den måten jeg har nå. Og heller ikke tilbake til hjertet mitt på den måten jeg har nå. Så er det jo et annet aspekt av det. Det er at, ok, du har kommet til et nye, nærmere connection med deg selv, men du har jo også hjulpet andre. Og det gjør du jo gjennom boken din, og gjennom coaching. Kan du dele litt om hvordan du hjelper andre gjennom din coaching-virksomhet nå? Ja, det er jo ikke så veldig lenge siden den boka var ferdig, og jeg har jo også hatt sånne behandlinger hvor jeg gjorde lymfedrenasje og massasje og sånn, men nå har jeg gått mer over til coaching, og da handler det jo om å møte mennesker egentlig der de er, og så begynne, alle har egentlig svaret inni seg. Så det handler bare om å hjelpe folk å møte hva som er inni seg, fordi det åpner opp for de virkelige aspektene av deg selv, og hva sjelen din er her for, og hvem du er, liksom. Så det er mer sånn, jeg brenner for å liksom hjelpe folk til å komme nærmere den de er, fordi inni seg så har de egentlig veldig mye sannhet og kraft. Men det er ikke lett å bli frisk av en sykdom når det gjelder ME, liksom. Jeg sier jo ikke at det kan hjelpe folk å bli frisk av ME i seg selv, men jeg kan gi noen tips på veien som er utrolig viktig, og jeg kan hjelpe dem til å komme inn i, kanskje forløse da, en del av de tingene som har gjort at deres system er så overbelastet av stress, og kroppen da ikke klarer å hente seg inn, og cellene på en måte reagerer på en måte, overdriver mye på stress, og ikke sånn som friske celler gjør. For det er jo biologiske faktorer som liksom er en del av den sykdommen når du først har fått det. Så, og så i tillegg nå så brenner jeg jo veldig for å komme i kontakt med sjelen sin, for sjelen er egentlig enormt stor, og hvis vi har kontakt med den, så får vi levd et mye bedre liv på jorda, vil jeg si, enn å være bare i sånn A4-form og gjøre. Så jeg holder noen kvinnesirkel, og ja, kommer nok til å gjøre flere sånne ting som har med sjelsutviklingen etter hvert også da. Og når jeg leser boken, så opplevde jo jeg at den var ikke bare for folk som har gått igjennom det samme som deg, som har hatt ME. Altså, jeg identifiserte meg med masse du skrev i boken, fordi at det handler jo egentlig med den connection med seg selv, og jeg tenker at noen får kanskje ME da, dette er mitt perspektiv, noen får noe annet ved å ignorere seg selv. For meg så mistet jeg jo stemmen min, og mange blir syke på andre måter, så for meg så var dette en veldig sånn reminder og en dypere forklaring fra ditt perspektiv da, på hva som kan skje, som jeg også tror på, når vi ignorerer oss selv, og hva som er mulig når vi får en indre kontakt. Akkurat sånn, tenker jeg jo. Derfor så kan man noen ganger tenke at de tingene man møter, det var skikkelig dritt, liksom. Det kom på så feil tid. Men så tror jeg på et større plan, da, så er det meningen av det som skjer. Vi skal møte disse tingene, vi skal lære ting. Hvis jeg hadde hatt det helt komfortabelt, alt ga deg i min vei. Hvor mye hadde jeg fått utviklet
de egenskapene jeg har måttet utvikle nå. Hvor mye av oss selv får vi utvikle hvis vi alt går som vi vil hele tiden? Og blir vi da for opptatt av oss selv hvis vi på en måte opplever alltid å lykkes? Jeg må helt ærlig si at jeg har vært flink på skolen da, før jeg ble syk. Jeg vil ikke si at jeg hadde den samme empatien for andre mennesker som har det vanskelig, som jeg har fått etter jeg selv opplevde å være så nede. Fordi at det er så vanskelig å sette seg inn i folk som har det veldig ille, hvis du aldri har hatt det så ille selv, liksom. Det er ikke lett det. Jeg tenkte liksom at det var jo bare å ta seg sammen og jobbe på, så fikk man det til. For det er det jeg har opplevd. Men hvis du virkelig har opplevd å være nede, og at kroppen svikter, og du kan ikke gjøre noe med det på en måte, eller du hvis du sitter der i gjørma da, i år etter år, og gjør alt du kan, og ikke kommer deg ut av det, selv om alle andre klarer å leve livet sine, da får man en så stor respekt for folk som har det vanskelig, altså. Og så ser man at alle som eventuelt faller litt utenfor samfunnet, antageligvis har gått gjennom en bitt mye tøffe ting, og fortjener virkelig all kredd, og all ære og respekt for den de er, og at de i det hele tatt har klart å stå i de tingene, uansett om det kan ha hatt noen uheldige konsekvenser. Så det er mer en sånn vanvittig mye mer respekt for alle mennesker. Og det der med vellykka, mislykka, hva er det for noe? Egentlig. Veldig viktig at du poengterer det. Er det noen siste ord eller budskap du har lyst til å dele med oss? For eksempel hovedbudskapet ditt i boken? Det er håp. Det er veldig viktig å tro på. Virkelig så er alt i endring. Det er ikke noe som er hogd i stein for alltid. Ta deg selv på alvor. Vis respekt for den du er. For det er ikke bare sånn at andre fortjener respekt. Du fortjener din egen respekt mest av alt. Så det er mulig å ikke gi opp. Det er faktisk noen ganger man må ta veldig mange skritt for å komme videre. Og det syns kanskje ikke at man har tatt 14 skritt. Kanskje man tar 100 da. Men ikke gi opp, for at for hvert skritt man tar, så går det litt fremover. Og ting er mulig, og man kan få hjelp. Og ja, det er mulig, kan jeg si. Det er mitt budskap. Tusen takk, Sigrid. Tusen takk for at du delte dette med oss, og for at du har skrevet denne boken, som er til stor hjelp for andre og inspirasjon, og var veldig inspirerende for meg å lese. Jeg leste den veldig raskt, jeg kunne ikke legge den fra meg. Jeg legger linken til boken under her, så er dere interessert, så kan dere få tak i den. Tusen takk og masse, masse lykke til med alt det inspirerende arbeidet du holder på med nå fremover. Tusen takk, og tusen takk for at du fikk komme, Jannicke. Bare hyggelig. Takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra!